Ja, det er å ønske velkommen alle sammen til Vorspiel og til Adresse Basel, for nå nærmer det seg Eurovision Song Contest i Sveits, og vi lader jo opp som vanlig med å ta en titt på våre konkurrenter og evaluere musikken. Og konseptet her er jo krystallklart, altså vi ser på musikkvideoer, og så snakker vi om det etterpå, og de som skal si sin mening og gi et poeng underveis er denne gjengen her, Linn Skåber, Ola Svenneby, Ingeborg Heldal og Markus Neby! Er ikke dårlig gjeng det? Nei, veldig bra, synes jeg, foreløpig. Og Linn, du er med 2 ganger denne sesongen, var med i fjor, og innimellom der så har du vært ute og reist med 0 stjerner. Det å ha reist såpass mye rundt i Europa, har det gjort noe med musikksmaken din? Har du liksom plukket opp noe etnisk? Ja, absolutt. Jeg kan ikke begynne å fortelle, for det er så mye, men ja, i alle land så vil du gjerne vise fra musikken, og hvis ikke du får sett det live, så hører du på kaféer, du hører det rundt omkring, du hører folk nynne, og jeg har sasa med en del låter. Jeg har en del på Spotify min fra Uzbekistan, faktisk. Ja, det er ganske mye kul musikk. Det er mye, liksom som du liker ukulele og litt sånn... Ja, det liker jeg veldig godt. Da er det frem med sja sammen, som vi sier. Sånn så har vi et teaterfeil, ja. Og Ola Svenneby, du er debutant her i Adresse. Hvordan vil du beskrive forhold til Eurovision Song Contest? Jeg er veldig glad i Eurovision. Det er liksom nasjonallag nummer 2, faktisk, så jeg liker det veldig godt. Det er ganske mye politikk i det også, egentlig, så det er veldig gøy å følge med. Når du ser hvilke land som stemmer på hverandre, og ser hvem som hater hverandre, buing i salen og sånt, så er det ganske morsomt. Men i år så er det jo da på 17. mai. Hvordan er det du vanligvis markerer Eurovision? Altså det blir jo litt alkohol, ja. Så det har jo som regel vært at man samles en gjeng. Veldig mye homofile menn, egentlig. Så det er jo vår nasjonaldag, på en måte. Og så har man jo stort sett endt ute. Men i år så er det jo på 17. mai, så det er litt tidlig å begynne å drikke 8:30 på champagnefrokost, og så holde det gående hele veien. Så vi får se hvordan det går. Ja, se. Men det er ikke bare homofile menn som liker Eurovision. Vi har også Markus Neby med. Jeg er hetero, ass. Men elsker konkurransen, har vært programleder i MGP. Ja. Hva slags minner er det som dukker opp, liksom dine favorittminner fra MGP? Favorittminner, altså det første jeg på en måte kommer på da er nok boybandet Landeveiens helter fra 2021. Det var jo en sånn sammensatt gruppe av Staysman, Rune Rudberg, Dag Ingebrigtsen og Plumbo Lars-Erik. For en idé! Det er en nydelig idé, og så er det også noe herlig med at de synger om at de har forsømt familien sin for showbiz, og vi angrer ikke på det. Og det også når det var under covid, og det ikke er noe publikum i salen der, og du ser at Dag Ingebrigtsen synger om at han har sett mikrofon mer enn datteras fjes. Da kjenner jeg at sånn her skal konkurransen være. Og vi skal innom ditt favorittland i dag, Ingeborg. Ja. Malta. Ja, jeg har nesten et livslangt kjærlighetsforhold til Malta etter at jeg jobba der flere somre for EF språkreiser. Så der ute er det kanskje noen seere hvor jeg har forsømt akkurat deres barn. Mens jeg var på nattklubb og dansa. Men jeg ble veldig, veldig glad i Malta. Og så vil de det så gjerne, så jeg hadde unna de en skikkelig god plassering, helst en seier, for jeg syns vi skal ha Adresse Valletta. Oi, oi, oi. Ja, jeg er klar Har du på det. truffet maltesiske Bill Clinton, eller? Nei, jeg har ikke det, men jeg har truffet en maltesisk Grand Prix-deltager på stranda, Chiara, og da sørget jeg for å få selfie før det fantes selfie. Da ble det tatt med engangskamera, og da stiller du deg opp på badehåndkle, og så må du vente, og så så var det da ett forsøk, meg og Chiara. Et nydelig bilde og et godt minne. Og i kveld skal du også få evaluere favorittlandet. Det blir spennende å se hva du ender på Er det der. lov å slenge inn og si at jeg traff jo Johnny Logan i Irland, altså? Det gjorde du nå. Jeg gjorde det, så jeg måtte bare ta den siden Ja. du... Det er litt råere, faktisk. Ja, jeg vet det. Jeg tok ikke selfie, men jeg filmet da. Kan se det på TV Norge. På 0. Men det er ikke bare panelet her som skal avgjøre i kveld. Vi har som alltid med oss en folkejury som har meldt seg til tjeneste for å være med å bedømme disse bidragene. Og vi har med oss i kveld Alexander fra Bergen, Kajsa fra Trondheim, Kristine fra Lørenskog og Jim som fast leder av folkejuryen. Velkommen skal dere være! Og Alexander, du er filmprogrammerer fra Bergen. Ja. Hva er det som gjør at du elsker Eurovision Song Contest så mye? Det er jo det at det er så utrolig camp og skjevt og teit og kult. Og alle er klar over absolutt alle fasettene, og det er alle de tingene samtidig. Du er på rett sted, med andre ord. Og Kajsa, du er økonomistudent i Trondheim. Du oppdaget Eurovision som veldig mange andre da, i 2010, da vi arrangerte finalen. Ja, da satt jeg hjemme og så på med familien som vanlig. Det første minnet jeg har er jo 2010.
når Eva Rivas for Armenia kom på med Apricot Stone. Jeg hadde aldri sett noe lignende i hele mitt liv. Og jeg ble, altså, det var så mye som skjedde på scenen. Hun var så vakker, og jeg var sånn, det her må jeg bare følge med på videre. Så har det blitt sånn. Vi er veldig glad for at du er her. Og Kristine, du er jo forfatter og slampoet. Betyr det at du er veldig opptatt av tekst i Eurovision? Ja, jeg er veldig av den type person som enten skal ha vibes, altså da skal det være fest og moro, eller så skal det være dybde i teksten, og helst unngå åpenbare klisjeer. Ja, kanskje du har en utfordring i kveld. Men har du noen favorittnasjon i konkurransen? Ja, altså, jeg kan jo ikke være helt upartisk, fordi jeg kommer fra en multikulturell familie med at jeg har vokst opp med polsk mor, norsk far, jeg har en britisk stefar, og jeg har bodd 7,5 år i Frankrike, så jeg har jo ganske mange nasjonaliteter blandet inn i livet mitt på forskjellige måter, så det er klart det påvirker jo bitte litt. Ja, det blir spennende å se. Du har dekket inn mange nasjoner. Jim, du er også med. Gleder du deg til i kveld? Det er klart jeg gleder meg. Ja. Det er mye i godteposen i kveld. Og hva som er i godteposen, det skal vi se på nå, for her ser du en oversikt over kveldens bidrag, rekkefølgen. Og som dere ser, helt i toppen så står det altså Italia. Og ja, dette er jo et vorspiel-program. Men man trenger da ikke å starte et hvert vorspiel med liksom dunk og guttastemning. Vi smyger det hele i gang med en rolig italiener bak klaveret. Litt bleik om nebbet er han. Lucio Corsi. Ja, man er jo det. Han er vel det motsatte av storkar med selvtillit, for som han selv synger, jeg ville være en tøff type, men jeg er ikke det. Jeg er bare Lucio. Og det holder det massevis, det. Ble du mør av dette? Nei, dette synes jeg var guffent. Jo, altså selv om jeg er en veldig heterofil mann, Ja. Så kan jeg sette pris på at menn er sårbare og snakker om følelsene sine. Ja. Men menn som snakker om følelsene sine i tredje person, det har jeg litt problemer med, rett og slett. Å avslutte sangen med jeg ville være tøff og sterk, men jeg er bare Lucio. Ja, han skulle heller sagt 'jeg er bare meg', liksom. Nei, altså jeg kjøper ikke det helt tatt. Jeg tror ikke han har hatt lyst til å være tøff og sterk. Jeg tror han har lyst til å være akkurat de greiene han kjører på. Men for å si hvor lite tøff han er, altså han har gitt ut et helt album desidert til dyrene i regionen han kommer fra. Ja, det synes jeg er flott. Ja, men da er du jo ganske myk, da. Ja, da er du for så vidt myk, og jeg tror han alltid har hatt lyst til å være det. Så jeg tror ikke det han synger at han ville være tøff og sterk, Lucio. Så en ganske fin ballade, da. Men jeg synes ellers det er litt guffent. Trekker opp at han ser ut som den onde søstera til Ingeborg Helg. Den onde søstera. Vet du hva? Jeg tar den, jeg tar den som et Så kompliment. du den komme? Du har ikke hørt det før? Det er første gangen jeg hører det, men jeg kan godt være den snille storesøstera til Lucio. Jeg synes jo han er ganske rå. Jeg elsker jo den estetikken. Jeg synes jo han har et kult visuelt uttrykk. Han ble jo mobba i hjel, stakkar, da han var liten. Det er jo klart, du blir jo Fortjent, synes Markus. Ja, Det burde han strammer opp, da. Og når du lager et helt album dedikert til rare dyr der du kommer fra, så blir du kanskje fort mobba da. Men han er dritkul. Jeg tenker alle som mobba Lucio, de ser ham på den scenen nå og tenker, shit, har dere sett hva som har skjedd med Lucio? Han skal spille for 170 millioner folk i Basel, og på topp 50 i Italia nå, så er 21 av låtene av Lucio. Så han har liksom eksplodert i hjemlandet. Han er så populær. Jeg liker det, ass. Jeg synes det er en fin ballade. Unner han det? Liker jeg litt bedre nå, ja. Og han var jo ikke vinneren i San Remo-festivalen heller. For vinneren sa nei takk til å dra til Eurovision, og så ble det sølvplass. Ola, er dette din type genre? Altså, jeg synes jo Eurovision-musikk hvor man synger på sitt eget språk, og hvor man kan høre at sangen er fra det landet de representerer, automatisk gir sånn 2-3 poeng i tillegg i min bok, og det gjøres jo her. Så jeg vet ikke, jeg synes den er en ganske tårlig grei sang, faktisk. Jeg er ikke sikker på om den vinner, liksom. Jeg tror ikke jeg kommer til å gå og nynne på den, men jeg synes det er ganske solid levert. Og litt deilig også, først er han på tangenten. Han er jo på en måte som deg, da. Først der, og så der. Han Han trakterer er jo faktisk flere. den onde lillebroren din. Det er litt usunne. Det virker at vi er i slutt. Den usunne lillebroren din. Nei, jeg er den usunne. Men hva sier du, Linn? Ja, hyggelig at du spør. Jeg bare ventet til Markus var ferdig. For jeg synes dette er foreløpig min favoritt.
Oi, såpass nære. Såpass da. Jeg syns han her er helt magisk. Det er noen underlige typer gjennom livet som kan liksom lokke meg med seg, og han lokker meg med seg gjennom hele sangen. Han er som en blanding av David Bowie og Caroline Krüger. Altså, både noe skummelt, men også noe hjemmekjent, eller noe kjent. Som jeg føler meg trygg hos han, som sier som han er litt skummel. Og så er han sånn alvete, og så er det så kult når alven spiller elektrisk gitar. Og så liksom disse myke tonene som jeg kommer til å gå og nynne på den, ja. Da kan du begynne å gi poeng, da. Soleklepp. Oi. Ola, nå begynner jobben for din del. Ja, jeg tror ikke det vi er mer på enn på 6, nei. Nei, halverer. Og da har du lagt på 3 fordi han synger på sitt eget språk? Absolutt. Oi. Ja, 2 da. Lagt på 2, ja. Ok, en 6-er. Ingeborg? Det blir 10 poeng fra meg. Jeg ville tøffe meg, men jeg er bare Markus. Så det blir 6 poeng til Lucio. Ok, da er dere igjen i hvert fall da. Men da må vi høre med folkejuryen også, før vi ender opp med en endelig poengsum. Alexander, traff dette deg? Det er så gøy, for jeg hadde aldri sett for meg at jeg skulle bli sånn surpump i folkejury-greien. Men altså, det er jo det mest irriterende er når du har veldig lyst til å like noe. Ja. For det er veldig mange grunner til å like det. Fordi at han er liksom kul, og så er det noen sånn kjønnsrollebrytningsgreier som jeg synes er veldig flott. Og så er det noen sånn David Bowie-greier som jeg også synes er veldig flott. I teorien. Og så liker jeg det her harmoniserende gitarsoloet. Det er et utrolig kult tema. Men problemet er, og som du sa, Marte, det høres ut som noe Markus Neby kunne løyd. Fordi det høres ut som det ikke er... Altså, Markus Neby lager oppriktig musikk som er kødd. Det her høres ut som det prøver å være oppriktig. Ender opp med å være kødd. Ok, så hva ender du på poengmessig da? Det blir 4, altså. Ja, det blir Og da får 4. han ikke sympati for å være den han er. Ok. Kajsa, hva sier du? Jeg syns den er ganske kjedelig, men fint budskap. Elsker at han synger på italiensk. Får plusspoeng for det, og så får han minuspoeng, for jeg blir så stresset når de skal dele den mikrofonen, for jeg føler de skal skalle hele tiden. Så det blir 5. Kristine? Ja, nå kaster jeg jo kanskje litt stein i glasshus, fordi jeg er en gammel emo, og jeg er en poet. Så det å si at jeg synes det er slitsomt når folk skriver om selvmedlidenhet, det ble jo ganske feil. Men jeg synes faktisk det. Spesielt når vedkommende skriver om seg selv i tredje person. Det er jeg enig der. Ja. Så det blir 5 poeng for meg. Jim? Vi skal litt opp her. Jeg føler at Italia alltid treffer på det autentiske, uansett hva de sender. Og i år sender de noe som er rett og slett genuint fra hans synspunkt. Altså, det er rett og slett litt sånn småmagisk, og jeg tror at de fortsetter den gode striken med en topplassering. Vinner de? Nei, det tror jeg ikke, men en solid 8. Ja, bra. 8 fra Jim, og det betyr at Italia ender opp med 56 poeng. Vi skal videre, og nå skal vi til Israel. De er fortsatt med i konkurransen, de. Debuterte i 1973, og det var da det første ikke-europeiske landet som ble med i Eurovision Song Contest. Og i år så er det 24 år gamle Yuval Rafael som stiller. Hun har bodd noen år i Sveits også, og synger derfor deler av låta på fransk, i tillegg til engelsk og hebraisk. Her er New Day Will Rise. Ja, det var årets bidrag fra Israel. Ingeborg, hva tenker du om dette? Ja, altså, for det første så er det litt absurd at vi sitter her i år også og skal forholde oss til det som skjer. Fordi det skjer jo så grusomme ting, og det er ikke hennes skyld, men sånn er det. Og det må jo vi forholde oss til også. Men i år, som i fjor, så prøver vi jo å bedømme musikken, som er oppgaven vi har fått. Skulle ønske den var ræva, sånn at vi bare kunne hoppe over det, liksom. Hadde ikke det vært veldig Det deilig? hadde vært bedre. Ja. Og at hun sang skikkelig stygt. Og Ja. Israel leverer jo ikke fra seg noe dårlig i Eurovision. Nei. Ikke sant? De har 4 seire bak seg, og hvert år så kommer det jo kvalitet. Ola, hvordan synes du det er å forholde deg til denne låta?
Og man merker jo hvor vanskelig det er, og det gjelder jo egentlig antageligvis alle andre land også, men det blir veldig satt på spissen når det er Israel som synger, hvor påvirket man blir om forutinntatthet eller ting man tenker om landet, mer enn bare vurdere kvaliteten. Og jeg er i utgangspunktet egentlig litt skeptisk til ballader i Eurovision, men dette er jo en ganske god ballade, synes jeg. Og jeg synes spesielt det tar seg opp fra den franske delen og ut, og så synger hun jo helt unektelig veldig bra. Så, og jeg tror fort det kan være vanskelig å komme innom også. Israel har mange fiender i Europa, men jeg tror alle de som liker Israel kommer til å sørge for at de stemmer på nettopp Israel. Og det var målet det er jo som at skjedde litt man i skal fjor. stemme på låtene i denne konkurransen. Men jeg så tror det at er jo- for de som I fjor så tror jeg liksom du fikk sånn samling blant alle Israel-vennene, og de faktisk stemte på Israel også. Ja. Så jeg tipper Det var den det som kommer til å skjedde. gå til finalen. Jeg tipper også at den kommer til å gjøre det godt også. Den ligger veldig høyt på oddsen. Ja, ikke sant? Ja. Hva tenker du, Markus? Nei, altså for meg så er Eurovision en sånn drømmekveld, en virkelighetsflukt, da, den perfekte virkelighetsflukt. Og det her er jo på en måte å bringe den brutale virkeligheten inn i den festkvelden. De sender en artist som overlevde angrepet 7. oktober, som er en sterk historie. Yes. Men det er jo også et angrep som Israel mildt sagt har svart på. Statsministeren deres er sikta for krigsforbrytelser, og i fjor så er de med i Eurovision. De surrer med noe våpen bak der, de blir pipa på underveis. Det legger et negativt slør over hele konkurransen, og jeg klarer ikke å ikke la det bli med i vurdering av låta. Jeg synes heldigvis at det er en ræva låt. Så det er Men du synes den er ja, ræva? men det er godt, jo, fordi jeg gikk på musikklinja på videregående, og der var det piano i klasserommet. Og der var mange jenter som sang og spilte piano, og det hørtes akkurat ut som det der. Så jeg har fått veldig nok av den inderlige dame-piano-balladen. Ja. Så jeg får litt sånn long covid av å høre på de greiene der. Men, og de har også miksa inn litt fransk. Det pleier de jo ikke å gjøre, fordi hun har bodd også i Sveits. Og det virker jo ikke helt tilfeldig. Vi skal til Sveits. At hun er jo en perfekt sånn kandidat, da. Ja, da. Nei, det er mye her som ikke er så tilfeldig, slik jeg opplever det, men som er litt vanskelig å snakke om også. Fordi det er en blanding av at det er veldig fint og vet ikke om det er strategisk. For eksempel at ungdommer løper på en eng. Vi vil egentlig være sammen, vi skal ikke miste noen. Vi går og holder hender, vi liksom håper på fred og er ungdommer. Det er jo en beskjed det da. Enten på at det var sånn det var, eller om det er sånn vi håper at det skal bli. Det siste er jo en fin tanke, den andre er en sår tanke, og så forsøker liksom Israel å mikse dette sammen, da. Som jo er deres historie da, om dette her. Men jeg synes liksom dropper det inn i den historien her, da. Vi kan gi ut poeng, da. Er det noen som har lyst til å Ja, vi kan begynne med deg, Dagmar. Det er så vanskelig. 5 poeng. 5 poeng. Ja, selv om jeg er glad i de jeg gikk i klasse med på Foss VGS, og mange av de sang fint, så blir dette en ener fra meg. Den går også til de. Ja da. Ja. Ola. Så musikalsk sett så synes jeg det er 7 poeng. 7? Ja. Ja, jeg synes også det. 7. Og så skal vi plusse på poengene fra folkejuryen. Alexander, hva tenker du om dette bidraget? Altså, hvis vi ikke skal tenke på liksom bomber og krigsforbrytelser og folkemord, så er det jo altså det er jo en låt som er på en måte godt håndverk, sant? Og den har mye av de Grand Prix eller Eurovision-elementene. Det er modulasjon her, sant? Den får masse tekniske poeng fra meg, og så er det en tekst her som prøver å si noe, og ender opp med å ikke si noen ting. Så det blir litt sånn uoppriktig, og det irriterer meg masse. Så det blir bare 5 poeng fra meg, altså. Ja, en 5-er. Kajsa? Det som er med Eurovision, jeg synes det er vanskelig å bedømme en sang uten å dra landet inn i det. Så jeg har prøvd mitt beste. Jeg synes det er en fin ballade. Hun synger veldig bra. Den er litt repetitiv, så 6. Ja, 6 poeng. Kristine? Å drive og blande inn krig og fred og politikk og sånt i musikken, det er jeg dessverre ikke noe særlig fan av, men hun skal få poeng for at hun har en vakker stemme, og pluss for at hun har hebraisk med, som er sitt eget morsmål, og hyggelig med fransk også, men dessverre, det blir en 4. Ja, 4. Og helt til slutt, Jim. Ja, jeg er enig i alt som er blitt sagt her. Og så prøver jeg også å holde alt annet utenfor. Men når det er sagt, så er dette her faktisk en veldig god musikalsk låt for meg. Og da må jeg gå ut ifra det. Kan ikke gå på akkord med meg selv. Jeg velger å gi det musikalske bidraget 10 poeng. 10 poeng. Og det betyr at sammenlagt
så får det israelske bidraget 45 poeng, og nå skal vi videre til Polen, og hun som blir omtalt som, altså internt da, som sjaman i polsk musikkliv. Den ikke dum. Og hun altså så stor i hjemlandet. Hun litt som den polske Carola, sånn legendemessig. Artisten heter Justina, og har hatt stor karriere gjennom flere tiår. 19 album over 3000 konserter, altså en klassisk ringrev. Hun representerte Polen også i 1995 og har 30-årsjubileum i år, så det passer jo også fint, som hun da feirer med en ny tur til Eurovision, og ikke minst hemningsløs dans på scenen. Her Polen. Ranisz moje serce ty, który moją miłość masz za nic, naznaczyłeś sobą mnie, obudziłeś w samotności krzyk. Moje imię jestem Bogiem, siłą moją, matką miłość, kiedy płaczę do łza, tonie świat, tulę w swych ramionach zaginionych. Skrik til moder jord her. Du virket som du ble helt hypnotisert av sjamanen i polsk musikkliv. Ja, jeg sitter og tenker på at jeg ser at de vil gi meg så mye energi. Jeg ser at de vil, og de suger altså all livskitten ut av meg. Nei! Var det det Dette må jeg drained, altså. I motsetning til min favoritt, den italienske smute som liksom jeg bare gynger av gårde med, så her blir jeg sånn dratt av gårde med noe tau, og jeg tenker sånn, jeg kan ikke komme på én ting til hvis du skulle dytta på den kjerringa for at hun skal ha det showet sitt av. Må det være en valp på en ball eller noe sånt? Jeg prøver jo alt. Heises i taket, vris rundt omkring, lær. Det herlig da. Nei, det da ikke herlig, det masete. Ja, men det 30 år med triks som bare skal... Og så ser du at hun også, ikke, alle snakker om at hun 52 og det så nydelig og sånn, og så, ja, men du kan jo heise opp i taket selv om du er 52, det ikke det. Altså, hadde du slått hjul, så hadde jeg skjønt det. Men snurring altså? Nei, bare tull. Rot. Det er herlig når hun har med seg sin egen Fred Buljo på fiolin på siden der. Og skal da spille litt fele selv da. Ja, spille med. Ja, hun fiolinist og fotograf og programleder i Rart jeg ikke fikk noen bilder av det, men Men hvor har hun vært da? Hun jo Carola i Polen. Ja, men hjelper det på noen måte? Carola er master Nei, også. jeg har på en måte respekt for Carola. Så oi. Jeg tror fornærmet du alle homofile menn. Jeg vet. For å si sånn, det mange. Nei, altså, jeg kan ha respekt for sånn, litt sånn rare østeuropeiske greier. Verka Serduchka, en av mine favoritter gjennom alle tider. Jeg kan ha respekten for ting som litt rart. Men dette synes jeg bare søppel. Liksom. Jeg synes det blir gnål å høre på. Og jeg er helt enig med Linn at det bare suger livsgleden. Skikkelig dårlig. Så det Øst-Europa på sitt absolutt verste. Dette. Og de har hatt mye å bidra med. Når du hører dette, når sjamandivaen hører det som blir sagt her, da kommer det telefon fra Polen. Ja, for det sprer seg altså. Jeg synes det litt gøy, Jeg heier på damer på 50 pluss i gymdrakt som lar seg heise opp, og som bare Begynner du igjen? Ja! Det jo ikke vanskelig, du kan heise meg opp her, det hadde ikke vært et problem med det hele. Hun holder seg bare fast i de greiene. Det står jo folk og gjør nede på Nationaltheatret nå i Kardemommeby. At det så fint fyker over scenene. 62 år så lenge jeg tenker det. Jeg synes det litt rått, Lagt en liten applaus!
Det her er jo Tante Sofie fra helvete. Kommer skrikende ned med paraply. Jeg syns jo det er gøy. Altså. Ja, jeg blir fylt med liv av de greiene. Virkelig, altså, hvis du er på en fest, da, og så forlater du festlokalet, tar deg litt luft, du går inn igjen, så kommer du inn på dansegulvet, og så ser du en dame på 60 pluss og står her og bare Åpner og lukker, åpner og lukker. Ja, klart det blir en knallfest da. Det er ikke en perfekt låt, men hun byr på, hun kjører på, det er energi, det er fele, det er hengekakt, det er et litt sånn falsettskrik, og det er noe åndelig rapp inni der også, eller? Ja, det er masse altså, det Nei, det... Tenker man er død inni seg hvis man ikke syns det der er gøy. Jeg tror det... Jeg bare blir så irritert. Neste år så skal jeg bli heist opp i beina og delta i Norsk Grand Prix og se om jeg vinner, bare for at jeg gjør det. Kom meg til finalen. Men la oss oppsummere med poengen, da. Nå er det jo litt sånn store krefter mot hverandre her. Vi kan begynne med deg, Markus. Ja, nei, jeg synes det var herlig. Låta er ikke så sterk, men det får 8 poeng fra meg. Ja, det er jo ganske sterk. Ja. 7 poeng. Så skal vi vel litt ned der borte. Det blir en, ja. Det blir en, ja. 1 poeng, absolutt. Og det er Ja, og det var ikke generøst. Nå husker jeg hva du sa, og det matcher, ja. Det var ikke noe sjokkerende der. Linn? 1, ja. Ja, fy søren, dere. Ok, nå er jeg veldig spent. Alexander? Det her er så sykt Eurovision. Ja. Og det jeg liker best med Eurovision, er når ganske konservative land sender ting som er helt ekstremt skjevt. Og du har liksom 2 sånne leather daddies som løfter opp og så er det og alt mulig skjer. Det er liksom så kommer han fyren og spiller fele, og så synger han noe sånne som høres ut som sånn indisk solfage, sånn boll. Det er alt mulig skjer i en låt, og det er helt fantastisk. Alt sammen digger dette. 10 poeng. Ja, den får du applaus for. Det var godt innsalg. Hva ga jeg noe for deg, Kajsa? Det er så absurd. Og jeg elsker jo det. Jeg kjøper det med en gang. Altså, alt skjer jo. Og den fiolinen som er dratt inn i biten, jeg synes det er helt fantastisk. Hun eneste har å si, hun kan kanskje øve litt mer på dansinga, men 12. Kristine, hvilket lag er du på her? Ja, altså dette er jo moderlandet mitt, så her må jeg trå varsomt. Men ja, 50 Shades of Carola, hva kan man si? Det er jo fett, egentlig. Det er jo ganske camp, og det er fett. Og jeg liker det spirituelle med det, selv om teksten er veldig banal. Og det er kanskje det som trekker ned for min del, at teksten blir veldig banal. Men alt det andre, BDSM og fire og camp og kule damer med skinndrakt, 6 poeng. Ja, eller 6 punktov blir det. Ok. Jim? Ja, jeg får litt sånn klubbkonseptfølelse når jeg ser det her og hører det. Og jeg tror jeg kanskje kan ha vært på den klubben i Gdansk en eller annen gang. Og da får jeg litt sånn gode minner, faktisk. Ja. Så jeg liker det. Men jeg tror ikke det her er noe som treffer veldig bredt. Sånn, det treffer nok det polske publikummet, men det er ganske stort rundt om i Europa. Ja. For de sprer seg, og da blir det 7 poeng. For jeg tror den kommer til finale, ja. Ja, det får bli spennende å se. Det betyr at Polen stikker av gårde med 52 poeng fra oss her. Og nå skal vi til Tyskland. Tyskland. Hva er det de har funnet på i år? Jo, det skal du snart få se. Har jo hatt mange elendige plasseringer i Eurovision de siste årene, men nå prøver de å snu trenden med et søskenpar fra Østerrike. Abor og Tina blander celloen fra oppveksten med klubbmusikk og litt ustabil vokal. Her er baller. Kan velge litt da, for Tyskland.
snakker vi opprør. Faren til disse to spiller cello i Filharmonien i Wien. Og så knuser datteren brorens cello med full kraft og hopsedans på scenen. Jeg tror ikke det var full kraft, nei. Nei, det er halvveis sant. forsøk, tror jeg. Men det var den kraften hun hadde der og da. Jeg vet ikke, jeg synes det var litt overraskende. Jeg synes ikke Ja, det var litt slapt. Ja, handlingen jeg passet så- helt til husker resten av det. sangen. Og så er det litt den fridansen også, da. Det er jo ikke noe koreografi. Man er vant til å se kanskje litt mer planlagte bevegelser på scenen. Ja, ofte så gjør jo sceneopptreden låta litt bedre. Her er det jo motsatt. Du får jo litt følelse av at de nesten har gitt opp når du ser altså den forsterkeren som bare står der på en sånn flight case. Du får litt sånn UKM-følelse av hele greia. Men det skal være sagt at hun har sagt at hun For vi hørte jo at hun hadde litt problemer med stemmen, og det var hun jo enig i. At det var noe jeg vet ikke, forkjølelse eller et eller annet da. Eller kanskje pollen som du Ja, jeg tror jo du. Ja, det må være greit. Ja. Det som er litt kult med henne, er at hun får jo litt sånn der pollenstemme, ikke sant? Hun er litt sånn slapp og hes i trøkket. Tenk at det har blitt en greie pollenstemme. Ja, ja. Si pollenstemme. Jo, men hun er liksom litt sånn derre som tyskerne av og til kan være sånn som Nena med noin, Ja. det er litt sånn Ja. slappt og flatt Slapp og hes i trøkket. Ja. Ja, for du blir jo litt sånn og antihistamin, og du blir litt slapp av det også. Jo, det er bare Selvmedisinering. Alt stemmer, hun har pollentrykk. Hun synger ganske kult tysk. Det må Ja. jeg si. Ja, altså, Adolf. jeg syns at For tysk kan jo være så mangt, de har jo ulike dialekter, men akkurat den østerriker-tysken hennes, den syns jeg liksom flyter godt inn i lydbildet og er litt sexy. Hun har noen Ja. sånne stemte s-er og z-er som er litt sånn Skikkelig. Hun slentrer av gårde Ja. da, med pollentrykket sitt, Ja. og så høres det. Altså, jeg syns liksom hun er litt sånn elegant språklig, og det kan jeg kan sette tysk. pris på. Hun er god i tysk. Hun fikk S i tysk. Og det er jo plusspoeng for noen, kanskje for deg, med språklig da. Ja, absolutt. Og så synes jeg sammenligningsgrunnlaget her er jo Tyskland de siste 10 årene, på en måte. Og det er jo veldig, veldig mye bedre enn det han har levert fra seg tidligere, synes jeg i hvert fall. Jeg kan jo sikkert ta meg selv og nynne på den takten, og det er jo Den er jo repetitiv og fin. Så. litt gjenkjennbar, litt sånn Eurovision, kan ta den med på første etasje på en homsebar, og det er jo, synes jo, de beste Eurovision-sangene slår i han der, liksom. Så ja, det er absolutt ikke Så så verst. dere har troa på at Tyskland kommer høyere enn normalt? Altså Jeg så at de var også født i Østerrike, Ja. og det vil ikke være de første tyskerne fra Østerrike som prøver å erobre Europa. Man skal passe seg litt for Tyskland alltid, tror jeg. Nå var du god. Det er 12 poeng fra meg. Det er 12 poeng. Jeg sender meg til Basel. Da kan du sette et endelig punktum for tyskerne. Ja, altså, ved jeg å blir gi- som blind av sceneopptreden. Selv om kanskje låta er litt bedre enn jeg får en følelse av nå, så jeg gir den 4. Ja. Ja, 4. Ja. Hva sier du, Ingeborg? Da gir jeg Obbor og Tynna 7 poeng. 7. Ja. Jeg er enig i det, 7 poeng. Linn, hva sier du? En rein 4. Helt klinkeklar. 4 fra deg. Vi legger til poengene fra folkejuryen. Vi, Alexander? Ja, altså, jeg liker baller ganske godt. Det er en kul låt, og litt sånn som Kristine, så er jeg liksom vibes-basert. Og når alle er trøtte og fulle på 17. mai, så kommer de til å bli turned av baller, altså. Jeg tror det. Så det får 7 poeng Ja, bra. på vibes. 7 fra Alexander. Hva sier du, Kajsa? Jeg syns det er veldig mye hakk i plata her, så jeg får liksom ikke helt taket på den. Jeg syns den er helt OK. Jeg elsker at du synger på tysk. Får litt sånn litt pusten på slutten, for at jeg får sånn Nå må du huske å puste, og så ser jeg jo er tom for pust, og blir jeg sånn jeg blir liksom sliten av det. Så 5. Kristina? Ja, altså her er jeg uenig med ganske mange, merker jeg. For jeg får lyst til å danse. Jeg har lyst til å reise til Berlin og dra på klubb når jeg hører den låta der. Og jeg syns dette er det beste bidraget som Tyskland har kommet med på lenge. Og de må gjerne få lov til å erobre Europa denne gangen, og det sier jeg som er halvt polakk. så det blir 12 punkter. Til slutt, Jim. Riste på hodet. Ja, altså jeg blir jo helt Hva? Men ok, jeg skal prøve å forklare. Jeg syns at det her er rotete. Jeg syns det blir masete. De skal ødelegge den fine celloen. Det er koselig at EBU vil at det skal være et familieprogram nå. Det får det til. Det er søsken på scenen. Kjempebra. Det stopper der for meg. Altså. De får 1 poeng hver.
2. Da sier vi gratulerer med 48 poeng til Tyskland, og Malta er neste land vi skal bedømme. Og her har det skjedd forandringer siden den nasjonale finalen i februar. For låta som fremføres av Mirjana Kante het opprinnelig Kant, som er det maltesiske ordet for sang. Men når resten av teksten er på engelsk, og hun synger Serving Kant, blir for mye for EBU, rett og slett. Så derfor måtte de gjøre om på låta. Nå heter den bare Serving. Så nå er det helt uvisst hva hun kommer til å servere oss i Basel. Vi vet ikke. Vi får bare slippe fantasien løs. Her er Malta. I got a secret you should know. Come a little closer, whisper slow. I got a secret you should know. People say don't be so loud. Watch the words coming out your mouth. Hands crossed, don't dare stand down. Follow the crowd, follow the crowd. Pull up, make them all bow down. Shut up, I'ma be real loud. Get up, I don't back down. Follow me now, follow me now. Only lovers, no enemies. Feel around me, clean energy. In my power, higher me. Here's the secret, remedy. Why should we let other people decide what we could be having the time of our lives? Let down your walls, come and dance to my vibe. I do it all the time, I do it all the time. Serving. Do, re, mi, fa, sa, sa, serving. Do, re, mi, fa, sa, sa, serving. I got a secret you should know. Fikk du noen tips på hvordan vi kan bruke hoppeballen vi har hjemme, Ingeborg? Ja, den gamle pilatesballen som ligger under trappa. Den skal fram igjen. Den kan du servere på. Den kan jeg servere, og vet du hva? Da skal jeg servere hva jeg vil på den pilatesballen. For nå blir jeg litt sånn lei av EBU som skal drive og styre hva jenter kan få lov å servere på scenen. For det har altså vært servert mannlige kroppsdeler og insinuasjoner om både det ene og det andre i alle år, og så kommer det en griseflott maltesisk dame og har lyst til å serve cunt i Basel, og så er de sånn, nei, dette er et familieprogram, det blir for grovt. Nei, nå må dere ta dere sammen, gutter. Og hvorfor er det ingen som reagerer på baller fra Tyskland? Ballene fra Tyskland, de skal få skinne. Er du enig, Ja, uansett hva du serverer, så takker jeg ja. Jo, men det her er herlig. Jo, men altså, hun synger litt om å være seg selv der, og når jeg gjør det på en måte med den overbevisningen der, så tåler jeg det budskapet. God stemning herfra. Så er det dere. Vi kan begynne med deg, Ola. Nei, I utgangspunktet så tror jeg ikke jeg er så interessert i noe av det hun har på menyen, i hvert fall. Men jeg synes jo ikke det er så verst. Det gir meg litt sånn fra Israel 2018 var det vibber, og så tror jeg det året så hadde også Malta har hatt noen lignende med sånn kule, sterke damer, litt sånn edgy før. Så jeg synes kanskje det er det som trekker det litt ned, at jeg synes ikke det er så, hva skal jeg si, edgy og nyskapende som jeg tror hun kanskje tenker at hun skal være. Men det er jo jeg har identitet, jeg kjenner det igjen. Malta er jo også et engelskspråklig land, så at hun synger på engelsk er greit. Og da, ja, det er ikke så verst. Ikke så verst, Linn. Jeg vet ikke. På første gang, du vet. Er det målløs? Nei, jeg vet ikke om jeg liker det eller ikke. Altså, jeg kjenner at den vokser litt på meg. Nå har jeg hørt den noen ganger, ikke sant? For sånn som jeg har sagt her før dette programmet, at liksom, jeg klarer ikke helt, jeg har slitt med sånn 40-50 år gamle menn som klager i ballader. På samme som jeg sliter litt med sånn... Jeg er ikke krenka, men jeg er litt krenka likevel. Liksom ikke kall meg stygge ting. Jenter i 20-30-åra. Så jeg sliter litt med om hun liksom mener det på en måte. Jeg synes den er så troverdig der. Hun bærer det så voldsomt der, og vent til å heises ned fra taket i finalen her. Nei, den vokser på meg, og jeg kjenner at jeg får litt sånn groove hver gang jeg hører den. Jeg gjør det. Og så synes jeg det har gjort en enormt god stylingjobb. Jeg må bare si det. Jeg synes jo hun serverer noe litt annet enn mange av de andre lignende artistene. Da. For jeg synes jeg ser en stylist som har vært på jobb den dagen. Spesielt kult når hun er på kirkegården med de hvite pelsarmene, den hatten
hatten med sløret. Altså, jeg syns det er balsam i øya. Rett og slett. Jeg syns det er kjempestilig gjennomført nummer. Da kan du begynne å gi poeng, da, siden det antageligvis Balsam i øya. Det er jo bare Nei, det er sjampo. Jeg vil ikke. Balsamen bare legger seg Nei, etter. det gjør det ikke. Jo. Da har du feil balsam, Linn. Ok, da skal jeg ha ny. Ja, poeng til Malta. Det blir 12 fra meg altså, på dette. Klink dårlig. Følg opp, min venn. Jeg synes det er dødsbra. Det er shampoo i øya. Det er 12 poeng fra meg her også. Kom igjen. Ola, hva får Malta deg i år? Den får 8, faktisk. Ja, det var ikke så verst det. Linn. 7 da. Det var nesten litt sånn, ja, på. Jeg vet ikke. Nei. Jeg gjentar, jeg vet ikke. Det er lov, Linn, det er lov. Hva er Malta nå for deg, Alexander? Veldig, veldig, veldig. Jeg er her for the kant. Og så for det er jo en drag anthem, dette. Det kommer til å versere i Drag Race-universet herifra og til evigheten. Og det er kroppspositivisme og alle ting som jeg er enig i. Så det blir 8 poeng fra meg. Det går nok ikke helt til topp, fordi jeg føler refrenget detter litt ned. Jeg føler droppet er ikke så sterkt. Og så er jeg spent på sceneshowet, men 8 poeng. Ja, det er bra. Og så Kajsa. Ja, det har vokst veldig på meg. Så jeg syns den minner litt om det jentebandet Little Mix i 2010. Så jeg syns den er helt grei. 8. Nok en 8. Kristine, går du opp eller ned? Ja, altså, jeg vil høre denne låta på kvinnedagen. Jeg vil høre den på Pride, fordi jeg synes at Malta serverer selvtillit. De serverer power, de serverer vibes. 10 poeng. Fint. 10 poeng. Og så, Jim, helt til slutt. Ja, det er rett og slett som om jeg skulle sagt det selv, så jeg sier ikke noe mer enn bare 10 poeng, jeg også. Ja, 10 poeng fra det også. Da blir det 75 sterke gode poeng til Malta, og nå skal vi videre til Portugal og Napa, et band med 5 venner som har holdt på siden 2013. De vant den interne finalen litt overraskende med en ode til øya Madeira, som de kommer fra. Så nå skal dere da få høre vokalistens refleksjoner rundt det å ikke føle seg hjemme på fastlandet, for det er jo også et tema å synge om her på portugisisk Napa. Conto os dias para mim. Det var Napa for Portugal, og vet du hva de het dette bandet når de ble dannet før de bytta til Napa? Det er så tiltaksløst navn. De het Men on the Couch. Tilbakelette fyrer. Ja, det er ikke all verdens aktiviteter på Madeira. Hvor de sitter og føler seg da litt sånn på utsiden da, av det portugisiske samfunnet på fastlandet. Ja, jeg kan sette pris på en god låt om øyeproblematikk. At ikke alle skal synge om selvtillit og være seg selv, og at man rett og slett kan synge om Ja, det de står i da. Ja, det de står i og synes er vanskelig. Og så synes jeg det er veldig gøy at 3 av 5 har samme navn. Tenk deg forvirringen når wow og wow og wow. Etter scenen i Basel. Hvem er det mer du skal ha mer av i monitor? Hvem har mer wow i monitor? Så det synes jeg er en liten gøyal fun fact. Ellers så er jeg veldig glad i Portugal i Eurovision, fordi de går aldri på akkord med noe. Jeg tror ikke de bryr seg om hva noen syns. Jeg tror det er det eneste landet som aldri ser på adresseprogrammet, for de bryr seg ikke. Nei, de bryr seg ikke. Sånn, vet du hva? Vi sender det vi syns er fint. Og det er jo solid håndverk. De sender jo heller aldri noe dritt. Det er jo en fin låt. Ja, det er en fin låt. Jeg synes det låter flott, men at det er en litt sånn utydelig låt også. Jeg synes det høres ut på en låt som er satt sammen av 5-6 vers. Jeg mangler liksom et refreng der, og synes det høres litt ut som medleyen til bandet, i stedet for en låt de skal vinne Eurovision med. Ja, hva synes dere om gjengen fra Madeira? For det første er vi begge to enige om at vokalisten er veldig kjekk. Det satt dere og pratet om. Det var det vi pratet om. Ja. Vi er såpass uproffe, er vi. Jeg kan ikke mene om det, fordi jeg er veldig heterofil. Vi snakket ikke noe om det. Vi snakket kun om låtkvaliteter og øyeproblematikk. Du, jeg tenker som dette for å si det så poetisk og slapt som Men on the Couch ville sagt det. Det er beige skjorter, beige gitar, beige toner, beige menn, men så blir det litt vaniljefarget allikevel. Det liker du, Linn. Det liker jeg. Jeg kunne hatt den på øret, liksom. Mens jeg lå på Var det du sofa. trengte etter å ha fått Malta og Polen servert? Litt, rett og slett. Litt salve på såret etter Malta.
Altså, jeg synes jo det blir litt sånn klein guttastemning, på en måte. At det er det Ja, de kanskje. møtes på fritiden sin og holder på med. Ja, for det er en annen form for guttastemning enn den liksom utagerende. Det er en, Absolutt. Det lukter litt svette gjennom TV, det. Ja, også litt trist og litt ensomt. Det er ikke så mye kvinner involvert, tror jeg. Og så klarer jeg ikke å dy meg. Det gir de liksom assosiasjoner til det ene kvarteret sånn rundt 2010, da alle millennials skulle høre på sånn der indie-musikk, Mumford & Son og sånn. Ja. Jeg føler liksom det er den portugisiske, litt dvaske versjonen av den tidsoppboken, og det synes jeg blir litt kleint, egentlig. Finn kommer kanskje senere ut på øynene også, til Madeira. Så nå er den epoken. Men siden vi er så haugamle damer her, så vil jeg også minne om drama. Du høres ut som drama! Ikke sant du gjør det? Ja, Det er ja. Muff og Gakki. Liksom. Larviksbandet Drama! Det er litt sånn Portugisiske Muff og Gakki. Ja. Ja. For de som tar den referansen, de koser seg veldig nå. Ja. Du hører det, noen som ler. Ja, se, han ler, Jim ler. Ja, nesten. Ja, så, men blir det finale på Portugal, tror dere? Jeg tror ikke det, men jeg skal hjelpe dem litt på vei. Da har jeg skrevet fløte og så sende inn noen SMS-er. Nei, jeg tenker at jeg skal hjelpe dem med poeng, da, Martin. Å, ja. Det er derfor jeg er her. Nei, jeg skal ikke ringe dem. Jeg skal ikke det. Men woman on the couch. Reis deg fra sofaen. Det er så mange måter å hjelpe artister på nå om dagen. Men Linn, vi gjør det med poeng her i Adresse. Ja. Helt korrekt. Da begynner du å gi poeng. Jeg tror det blir en sterk 8, jeg. Oi! Liksom. 3. Det er for litt motstand. Ingeborg? Jeg gir de 4 poeng, jeg. Ja. Nei, det blir 5 fra meg. 5 poeng. Og så skal vi høre, er det noe portugisiske tilstander borte hos deg, Alexander? Det er ikke det, altså. Nei. Altså, det er bare så utrolig dølt. Så virker det som de ikke helt skjønner hva slags konkurranse de er med i. Det er liksom, det er så... Og dere må huske på at dette er jo på 17. mai. Alle kommer til å sovne på nachet. Så det er liksom sånn, men det er ok. Det er kult at man kan sovne til en låt. Så det blir jo 3 poeng til Portugal fra meg, da. Litt hardt, men ærlig fra deg, Alexander. Kajsa? Det her er jo sånn musikk jeg hører på til vanlig. Og jeg blir fanget med en gang, jeg. Yes. Og akkurat i det du holder på å miste dem, så endrer de taktskiftet. Gjør noe veldig smart. Jeg synes det er helt fantastisk, jeg. Sånn. Det er deilig med sånne vrier. Det elsker vi i Adresse. Kristine? Ja, Men on the couch. De er i hvert fall ikke Men on the casting couch, for dette var veldig vanilla. Men av og til kan det være veldig koselig med vanilla også. Det kommer litt an på humøret. Så jeg syns faktisk at dette bidraget var koselig. Så det blir en 7 fra meg. Ja. 7 også til slutt, Jim. Ja, jeg må igjen si det her med språk er så viktig. Jeg synes at portugisisk er litt sånn smør i øra. Det er så deilig. Det er sånn godt språk. Men det er litt kjedelig også. De hadde, jeg må legge til det, i Portugal i år så var det altså så mange gode låter. Det var faktisk noen låter som kunne ha vunnet hele Eurovision Song Contest, for det gjør ikke denne låta. Og så velger de denne, fordi de har en sånn veldig rar prosess hvordan de velger låta si. Men for min del nå her, 6 poeng. Ja, og sammenlagt så betyr det at Portugal får 48 poeng. Og da skal vi til et land som det alltid er god stemning for her i Adresse, uansett hvem som sitter i panelet. Vi skal til Frankrike. Voilà. Ja, voilà. Ja. For det er noe med det språket der som gir en ekstra omf til musikken, og det er jo alltid knyttet stor spenning til hva de leverer. Frankrike var den siste låta som ble lansert av årets deltagerland, og det er den siste låta ut herfra i kveld også, så får vi se om den var verdt å vente på. Her er Luan med Maman. Y a plus d'amant, y a plus de lit. Finalement, tu vois, j'ai construit ma vie. Et le vide est grand, les questions aussi. Toi, tu vas comment? Est-ce que tu vois tout ici? Et j'ai bien changé, j'ai bien grandi. De toi, j'ai gardé tout ce qui fait qui je suis. Je vais mieux, je sais où je vais. J'ai arrêté de compter les années. Et si j'ai voulu arrêter le temps, maintenant c'est moi qu'elle appelle maman. Maman, maman.
Et j'ai voulu arrêter le temps. Maintenant c'est moi qui ai la paix. Ja, og dette klippet her var da den franske låta som ble fremført avslørt halftime på en sånn rugby-tournament. Sånn der rugby. Sånn der. Det er første gang jeg har sagt rugby-tournament. Ja, 9 millioner falskmenn fikk det med seg. En låt om moren, mistet foreldrene sine tidlig. Hva fikk du ut av dette her, Markus? Jeg må litt tilbake til Foss videregående skole her også. Jeg er litt allergisk mot sånne pianotunge ballader. Men jeg liker at du synger om mora si. Jeg skulle gjerne sett at det var en mann som sang den sangen her. En litt sånn røslig, rein Alexander som sang om mutteren. Det hadde jeg likt enda bedre. Men jeg synes det er en litt kjedelig ballade, bare. Fy faen, du fikk helt sånn melodi nummer 3, Rein Alexander med mutteren. Det må skje. Det hadde vært sterkt. Det må skje. Ingeborg? Altså, jeg burde egentlig diskvalifiseres fra å gi poeng til Frankrike. For jeg tror faktisk jeg har gitt 12 poeng 13 år på rad hvis jeg gir 12 i dag. Jo, men jeg er så betatt av det franske språket. Jeg synes det er liksom en verbal nytelse så stor at det er vanskelig for meg å rett og slett vurdere bidragene rettferdig. Men du har jo bestemt deg på forhånd overalt. Det er både Malta og det er Frankrike. Ja, jeg synes det er vanskelig. Jeg har så mye kjærlighet for fransk, og jeg synes det her er helt praktfullt. Jeg synes franskmenn og kultur, det er altså så rått det de gjør. Hun som seiler rundt på den flåten oppe i lufta med det trommeorkestret og strykerne under. Altså det er så stort, så glamorøst, så massivt og så gjennomført at jeg blir helt bergtatt i år igjen. Så er det noe med meg og Frankrike, altså. Jeg kan ikke annet. Jeg kan ikke noe for det. Det er en svakhet jeg har. Alle må leve med det. Ja. Men samtidig, når man ser på sånn halftime, det man ser for seg skal skje under halftime, hvor det kommer liksom Beyoncé marsjerende, eller, så er det er jo en låt som den er lagt der, for de trengte et sted å avsløre den foran mange mennesker, men passer jo kanskje ikke helt inn i akkurat den settingen der, synes du det var det? Ledende spørsmål. Altså jeg vet ikke helt hva som passer inn i rugby. Det er kanskje mer hard rock eller noe sånt. Men jeg er jo enig i flere av de tingene som Ingeborg sier om liksom det som gjør en fransk sang veldig, veldig bra. Jeg husker Voila for et par år tilbake, som jeg synes var helt enestående. Og jeg synes denne sangen prøver på noe av det samme, men jeg synes ikke den er i nærheten av like god. Så jeg synes det beste ved den er liksom alt det franske, men jeg synes fortsatt den har litt å gå på før den er på liksom et Voila-nivå i hvert fall. Og det kommer til å fremstå helt annerledes på scenen når man ikke har alt det rundt å sveve på samme måten. At det kanskje blir litt mer stille. Kanskje det blir Voila-aktig. Jeg blir hele tiden redd for at det skal falle ned. Du hadde ikke sikkerhetstråd heller? Nei, men det er jo ikke noe problem, har du vært inne på, og akkurat for damer å drive og svinge. Ja, det takler vi. Ja, er du gæren? Klart det. Hva jeg synes om denne sangen? Ja. Nei. Jeg synes at det er akkurat som det er den Le Miserable-låta jeg aldri lærer meg. Aldri kommer på. Ja, hvordan var den igjen? Ja, hvordan var den igjen, ja. Den griper meg ikke totalt. Det er jo noe rørende og alt med dette her. Men der får jeg litt sånn igjen at jeg ser at man legger sånn opp til det. Ikke sant? At datteren skal være hjemme. Og hun sier, mamma, kom hjem, ikke stå og dingle der, kom heller være hjemme hos meg, skulle jeg ønske. Ja, på norsk. På norsk. Nei, usikker altså. Ja, og så har hun jo også sagt at sant, morens ønske og drøm var jo at datteren skulle være med i Eurovision en gang, og så mistet hun begge foreldrene i tenårene, så da... Ikke sant? Det her er beddet vi får servert da. Det er en sterk introvideo som hadde gjort det bra på Skal vi danse, akkurat den fortellingen der. Ja. Men kommer det, vil jeg si at dere ikke visste det, da bare høre låta, blir dere rørt? Får dere liksom, den er jo den er en kjempegod sanger. Ja. Ikke noe å si på det, altså. Det er fint å høre på henne. Jeg kjeder meg litt. Ja. Det blir kanskje ikke full pott på Frankrike i år, hvis du kan få bestemme, og det kan du, Linn. Nå har du 10 poeng. Ja, skal jeg gi? Ja. Da gir jeg en 5-er. Ja. Hvor da? En 6-er. Det blir hardt for deg nå. Ja, nei, Eller blir det kanskje ikke hardt, for du skal fortsatt... Nei, jeg skal gi 10 poeng. Ja, for det er låter som er sterkere i årets felt, så jeg klarer å skille det, men det er høyt, altså. Jeg blir rørt.
Det blir 2 poeng fra meg. Alexander, var det dette musikk i dine ører? Jeg er veldig glad for at Markus snakket før meg, for nå virker jeg snill. Igjen så har jeg veldig lyst til at det er ikke noe imot å like den sangen, sant? Og så kommer du med den rørende historien, så får meg til å føle meg som en jævel, fordi jeg synes at sangen er kjedelig. Hun er flink å synge, og det der militærtattoo-greiene de har på Six Nation rugby-greiene, de får ikke med det i trommene på Eurovision. Så det blir bare den sangen. Hun kommer til å stå rett opp og ned og synge en litt sånn platt låt. Så det blir bare 4 poeng fra meg, altså. Beklager alle franskmenn i verden. Men fortsatt høyere enn Markus, ikke sant? Så Ja. Så jeg er snill! Ja, du kom godt ut av det. Kajsa, skal vi se om du kommer godt ut av det. Ja, jeg synes jo hun synger veldig bra. Jeg hadde forventet mye mer av Frankrike. Jeg synes den blir litt kjedelig. Så, fordi det er Frankrike. 7. Kristine, for siste gang i kveld. Ja, altså jeg er allerede fan av Luan fra før av. Jeg har bodd i Frankrike og hørt en del på henne. Jeg synes dette er en veldig pen ballade, og Luan, hun har en nydelig stemme. Så La France, je vous donne 8 points. 8 poeng, og så Jim. Ja, Luan og denne låten, se for dere det øyeblikket, 17. mai, hun kommer ut på scenen, og så fremfører hun denne låten. Det kommer til å bli klassisk flott på scenen, og alle de mødrene og alle foreldre som sitter og ser på den låta her. Dette er et bidrag som kommer til å få masse stemmer, folkens. Og det treffer meg rett i hjertet. Jeg er også en klisjé når det kommer til Frankrike. Jeg vet det, jeg beklager. Men for meg er det her en soleklar 12 poeng. Men det var jo flott å få ut på det, da. Uansett. 54 poeng til Frankrike, og da skal vi sortere inntrykkene og se rangeringen etter at vi har vært gjennom kveldsland. Og som vi ser helt nederst har vi Israel, og så har vi Frankrike på 3. plass, Italia på 2. Og helt i toppen så finner vi god servering fra Malta! Gratulerer! Det var altså den sangen som panelet her likte best. Takk for at dere så på, og til alle her, og der i folkejuryen og publikum. Tusen takk for at dere kom også. Så ses vi. Ha det! Takk for oss! Serving.